Oberstløytnant Øye, populært kalt gardesjefen. Hvor lenge har du vært med på ridderne? Nei, det her er faktisk kun mitt andre år. I fjor var jeg ledsager på 50-årsjubileet. I år er jeg oppe og ser på, guttene og jentene som vi stiller her, pluss at jeg var med litt på premieutdelingen. Hva betyr det for garden å være med på ridderrennet? Det betyr ganske veldig mye, for det, det gir de ungdommene, de gardistene, litt refleksjon over det som over livet. Egentlig var noen å se de skjebnene som er her. Snakke litt sånn militært og garden og sånn, men er det noe nytt i drillen til garden neste år eller sånn? Nei, nå skal jeg faktisk godkjenne drillprogrammet neste uke, neste torsdag, årets program. Og de har lovet meg noen nye gode ting, så jeg gleder meg, ser frem til det. Lykke til videre. Takk for det.